kom hit i 1990 etter å ha jobbet på flere andre skoler i Sortland kommune. Jeg tror jeg hadde jobbet på 5 andre skoler før det. Og så har jeg jo selvfølgelig tatt lærerutdanning og videreutdanning i forkant av det igjen. Så jeg har jo da vært her i, jeg har ikke telt over faktisk, men jeg tror det begynner å nærme seg 20 år. Hvis vi begynner å lete i dokumentene her, så vil vi finne at det med desemberskole og mitt team blant annet var en viktig del allerede fra et år eller to etter at jeg kom hit. Og poenget med de tingene der var å styrke selvtilliten og trua på at man selv hadde en evne til å stå på en scene eller gjøre ting som var verdt at andre skulle høre på. Vi begynte jo veldig tidlig med de her MET-teamene, og det er jo liksom stort nok i seg selv for en førsteklassing å stå fremfor hele skolen og ha et opplegg og med leker. Og da var det liksom et tema, og så fortalte de om det her temaet da. Og det var jo noe man gjorde hele tiden opp igjennom. Helt fra førsteklassen. Ja. Jeg husker jeg hadde mor Lassi i førsteklassen, den hunden. Det var jo sånn her, du hadde et svært ark der du hadde skrevet inn på datamaskinen med de pekfingrene dine, og i størrelse 72, og det stod sånn, Lassi er en hund. Hun er brun. Og så fikk du applaus. Men det var liksom veldig artig. Og alle har gjort det fra første til sjuende, og du lærer jo mye av det. Ja. Det finnes jo mye rart i skog og mark, både sandulver og uhua, som er både på godt og vondt, men vi må ha rom for det overnaturlige, synes jeg, og det å kunne flikes litt med ungene også. Det skaper egentlig trygghet hos ungene når vi voksne kan være der. At vi kan på en måte leke og lage med dem. Og i desemberskolen så er det jo grånissene som bor i fjøsen hos meg. Og du må jo ha en livlig fantasi selvfølgelig for å kunne se dem, for det heter jo det at du tror ikke før du får se det. Og tror du bare nok, så ser du hva som helst. Sånn, det viser jeg. Ja, det er jo brukt, naturen, omgivelsene er veldig mye brukt, og det blir det jo gjort i en skole som ligger plassert sånn, som Holand skole ligger. Det er jo... Det er jo midt i, om ikke midt i, så er det jo den vakreste delen av kommunen, for å si det sånn, med fjæra og fjellet. Og vi har brukt det. Og hvis jeg skal snakke om noen av de fineste opplevelsene jeg har hatt på Holand skole, så er det vel kanskje skataturen med ungene. Og bare se, når vi jo høyere opp i terrenget vi kom, jo snillere ble ungene. Og det var ikke, og det tror jeg også at mange av disse ungene har hatt, som har fått vorme på det, har hatt en kjempeopplevelse å få lov å komme seg opp og få utsikt, for det er jo det å få perspektiv litt på seg selv. Også det å se hvor små vi er i, enda vi føler oss veldig, veldig store veldig ofte, så å kunne se at vi er små, vi er en del av det som er rundt omkring oss. Til det, altså, det var veldig rotete. Så jeg
Jeg satser på å få orden der. Historien er jo at folk var jo grim og rot. Og de hentet sine ting, og så slapp de det bare der. Og Ella, hun brukte mye energi på å irritere seg, og hun brukte mye energi på å rydde. Så hun hadde liksom, altså hun hadde et eget forhold til det rommet der, fordi at hun var selv veldig sånn der systematiker og ville ha det ordentlig der. Men det var noen i lammet også som ikke var laget på samme måten. Maling og diverse sløydsaker. Og her har vi altså Ella-rommet. Jeg tror ikke hun Ella har blitt glad hvis hun kom inn hit, det vil jeg si. Jeg tror hun har sagt noe som ikke vi skal gjenta. Men det ser jeg det at dette er ikke Ella-stil. Ja, i like. Der treffet jeg jo på, i fjerde i løpet. Det er ikke langt siden vi møttes. Ja, det er jo ikke om det. Ja, ja, ja. Vi var sånn, ja, vi kjenner oss igjen. Ja. Vi kjenner selvfølgelig store mann. Et år var vi nesten 70, jeg tror vi var sånn 69. Ja, det var sånn. Altså, det var sånn at rommene var full av folk, det var omtrent presset på veggene. Og noen av de der guttene som gikk der, de var så svære. Ja. Så det var liksom sånn, de tok liksom hele rommet, så vi liksom følte at de måtte sånn smyge deg inn. Jeg pratet med Susanne Løkken i går, og hun sa at da hun begynte, så var de 14 stykker i klassen. Det var jo de største kullene de hadde hele skolens liv. Ja. Og hun sa at de hadde hatt gamle fru Værholm, og at det nok hadde vært litt for mye for henne, for det var litt for vanskelig. Når vi hadde behov for å få noe gjort i forhold til uterom eller hva det måtte være, så stillet foreldrene. Det var ikke noe. Og det, her er gjort så mye dugnadsarbeid i forhold til å gjøre det trivelig ute, at det er bare fantastisk. Og den endret seg ikke heller. Den var fra dag 1, så vidt jeg husker, så stillet de alle når det var noe som skulle gjøres. Så veldig mye av det vi ser ute, det er gjort på dugnad av foreldrene. Nei, det er jo selvfølgelig trist. Det her har vært jeg har følt meg utrolig privilegiert. Jeg har vært kjempeløkkelig for at jeg har fått lov til å være her. Så det er jo ikke noe som jeg synes er enkelt å gå ifra. Samtidig så har jeg jo respekt for at ting endrer seg, og om kommunen må gjøre sine grep, og vi må alle sammen stå på for at det skal bli best mulig. Så jeg håper jo at i denne omstillingsprosessen så klarer vi i hvert fall å ta med oss den ånden som var på Holand skole, og klarer å levere den videre til andre skoler og utnytte den sånn. Jeg synes det er synd at det legges ned selvfølgelig, men jeg tror ikke det at kanskje at ungene får noe verre eller sånn, det vet jeg ikke, men det er mange som har minner og en identitet herifra, og det er mange som ikke kommer til å få det sånn som vi har, så det blir et skjelle der. Men det handler jo for bygda å prøve oss å gjøre det beste ut av det, og gripe muligheten. Altså det bygget kommer til å stå her, og det kan fylles med mye annet enn en skole, som allikevel kan bette bygda ihop en. Hva det er for noe? Se hva jeg fikk med det nå! Hæ?
ikke ta rektoren vår. Skal vi ikke unnskyld? Ja, vi gjør det.